Hei, mitt navn er Jeanette Sur. Jeg jobber som en hagedesigner. Denne hagen var ferdigstilt i 2022. Jeg fikk en henvendelse fra en familie som trengte hjelp i hagen. Hun var ganske rådvill. Hun hadde prøvd i et år og to selv alene å få det til. Hun strevde med å finne fram soner, og ofte som vi sier når vi designer, at du går jo fort hjemmeblind. Jeg kom på befaring til kunden, der vi snakket en god del om hva deres ønske er. Jeg lærte hvem de var, hvor de er hen i hagen. Og det vi ble enige om var at de nylig hadde bygd en terrasse selv, og at vi skulle bygge videre på dette her. Ønsket var en pergola, og også gjerne bruk av stein. Min oppgave var også å designe og få inn disse ønskene, og gjerne kunne klare å dele opp i tre soner. Tegningen min startet umiddelbart å få på plass pergolaen. Og da har jeg lekt med linjer som allerede er her på tomt. Det er også veldig viktig å tegne inn noen plantekasser for å lage klare soner. Hva at familien skal ha en fin plass der de kan sitte og spise, og også en plass de kan trekke seg litt tilbake i forhold til å få gjerne skygge de varmeste dagene vi har her. Rett og slett for gode kvelder, en lune plass inne i pergolaen. Den siste solen er en forlengelse av terrassen som er bygd rundt huset som en sti, der den blitt forstørret med bruddskifer. Her er det brukt lys Oppdal. Jeg bare elsker måten lyset blir absorbert i steinen. Den forandrer seg alt etter dagslys. Det er et fantastisk skimmer i steinen. Er det en grå dag, så er den gråere. Er det sol, så er det akkurat et belegg med skimmer på den. Fantastisk. Tidløs. Bærekraftig, flott materiale som jeg liker å bruke i designet. På dette prosjektet så liker jeg alt som er brukt. Kontrastene med kortenen, steinene, harde materialet i skiferen, som er en kontrast til treet, og ikke minst lerken som er brukt her, som er lokal fra dette distriktet. Ting er såpass strengt oppdelt, så vil jeg i designet bryte det opp. Og det føler jeg at jeg gjør med å myke opp med bruddskiferen som er brukt, men allikevel så er det så skarpe linjer her. Det er også lagt en tråkkhellesti, og de er plassert for at vi som personer, vi tar alltid den enkleste veien. Her er hagen delt opp i en stor kortenkasse, så grunnen er at familien skal slippe å gå rundt, kan heller bruke tråkkhellestien som en snarvei gjennom hagen. Jeg vil jo gjerne at vi ikke bare er knyttet til gjerne én plass, men at vi tar i bruk alle plassene vi har. Og i alle fall sånn som vi som bor her vi bor, med såpass lite sol og sommer. Vi får flytte og sitte sola hele dagen. Og tanken med den lille skiferplattingen er jo at den skal nyte de siste soldråpene som kommer på kvelden, og sitte gjerne med i bålpanna og ha litt stemning der.